Pernille! Hei! Her kommer Mr. Nelson, hvem kjenner ikke han? Så kjekk, så pen, så modig, og tenk på alt han kan. Pernille er vel heldig, ja fryktelig veldig heldig, som kjenner Mr. Nelson og får besøk av han. Ikke sant, Pernille? Åh, jeg vet ikke riktig, jeg synes du bare skryter bestandig. Skryter? Nei. Jo, du sier du er kjekk og pen, og så sier du at du er så snill. Jeg synes ikke du er så veldig snill mot meg i hvert fall. Åh, Pernille, at du kan si noe slikt, det er lumpent. Skrekkelig, forferdelig, veldig lumpent, Pernille.